Hallo alle sammen, det er Mattboksen her, og velkommen tilbake til A Link Between Worlds. I forrige episode beseiret vi Tower of Hera, og vi fikk den siste Pendant of Virtue, som Sahasral kalte det, og nå skal vi til Lost Woods for å se etter mestersverdet. Så først, la oss se om vi har en snarvei bort dit. Men, før jeg går og leter etter mestersverdet, så er det en ting jeg har lyst til å sjekke ut. Jeg tror Irene er lei av at jeg kaller på henne, for hun sendte bare kosten sin. Og det funker det også, så lenge jeg kommer meg dit jeg skal, så er det... Hei! Hva er det dere gjør utenfor mitt hus? Dette er mitt område. Det hører en Mayamai. Au! Jeg hører en Mayamai. Hvor kan den være? Jeg hører den. Hvor er den? Er den bak huset mitt? Du, den er sikkert bak huset mitt, tror du ikke det? Eller den her? Den må være en av pottene der, eller i grasset. Dette må utforskes. Det har også noe med det vi skal sjekke... Før jeg leter etter mestersverdet. Skal vi se. Å, der er den! Bak huset mitt! Hei, Mayamai! Hva er det du gjør bak huset mitt? Den lille tulling. Du kan ikke være der. Det jeg faktisk skal gjøre er å gå tilbake til mor Mayamai. Jeg husker ikke helt hvor det var hen, men jeg tror ikke det er så langt unna huset mitt. Her er det faktisk! Det er rett ved siden av huset mitt. La oss gå inn og snakke med mor Mayamai og se om vi får en premie, siden vi har reddet 11. Vi har reddet 11 av dem nå. Jeg visste du kunne hjelpe meg. Tusen, tusen takk. Og vi kan se på dem. Du, jeg tror kanskje vi får noe på hver tiende vi finner. Ja, for alle forsvinner i bassenget. Se der. Så gøy. Hvis du kommer med tingene dine, så skal jeg gi deg en fin belønning. Ja, å, så veldig fin. Men jeg kan ikke jobbe magi... Men jeg kan ikke bruke magien min på ting du ikke eier. Ikke noe du har lånt, bare de du eier. Åh. Men jeg eier ingenting. Jeg tror jeg skal snakke med Ravio. Spør om jeg kanskje kan kjøpe noe. Og kanskje jeg kan oppgradere det. Hos Mayamai. Eller noe sånt. Jeg skal i hvert fall sjekke. Jeg er jo rett borte her. Det er veldig koselig at jeg bor rett ved siden av Mayamai. Da så slipper jeg liksom gå så langt. Hei, Ravio. Velkommen, Mr. Store Helt. Jeg har noen store nyheter for deg. Du kjenner meg kanskje som utlånerfyren, men nå er jeg i salgsbusiness også. Aha. Fantastisk, ikke sant? Og bomberongen har jeg lyst på, tror jeg. Og starter i dag, så kan du kjøpe tingene mine også. Og til skikkelig fine priser. Hvis du shopper deg nå, så vil det første du kjøper være halv pris. Bare en per kunde da. Bare for å gi deg en smak på dette søte, deilige tingen som heter eierskap. Hva vil jeg kjøpe da? Ice Rod. Boomerang. Kan jeg kjøpe noe å ha på meg? Hva er dette? Sandrod. Ja, dude! Stemmer! Han der fyren hadde Sandroden. Kan jeg kjøpe denne? Ok. Det var dyrt! Men jeg kjøper den, jeg kjøper den. Yes, jeg skal kjøpe bua. Nå eier jeg bua, folkens. Jeg kjøpte bua. Tusen takk, hei. Du vet hva dette betyr, ikke sant? Nå som du eier bua, så kan du dø så mye du vil. Ok. Bare kødder, kompis. Du vet at Shiro og jeg heier på deg. Lykke til, Mr. Helt. Ok, veldig nice. Dude, siden jeg eier bua nå, skal jeg gå tilbake til... Hei! Vent litt, Mr. Big Deal Hero. Jeg har mer store nyheter for deg. Top secret, faktisk. Sånn greie som bare Ravio vet om. Vil du høre det? Vet ikke hvorfor jeg spør. Jeg kommer til å snakke uansett. Det er liksom noe jeg liker å kalle det. Quick equip, ja vel. Du vet, for å swap items out on the fly. Press your equipped items to use quick equip. Easy enough to do, even while you're running around. Så klart, du kan alltid ta tiden din og tenke på hver item du vil bruke. I det tilfellet så er det bedre å bruke items-button. Ok, hva er det du mener? Skjønte ikke helt hva han mente. Hva? Nei, jeg vet ikke helt hva han mente. Så det får bare være. Jeg får gjøre det på den gode gamle dagsmåten. For jeg vet ikke helt hva Ravio mente.
Så da får vi bare leave it at that. Hei, Maima, jeg tilbake med bua mi. Jeg har buen som jeg eier nå. Åh, jeg kan gjøre noe av ditt enda finere. Gi det til mor Maya Mai. Her buen min. Buen? Hva denne musikken? Nice! Buen er enda mer kraftfull nå. Prøv den ut for å se dens sterkere effekter. Det må jeg gjøre. Babyene mine er så beskjedne. Det er ikke sikkert du ser dem når du går forbi. Du kan høre dem skrike, så vær så snill og finn ut hvor de gjemmer seg. Ah, nå har vi en oppgradert bue, det liker vi. Og jeg la meg også merke til at når vi kjøpte buen, så har den ikke Ravio sin øre lenger. Litt trist egentlig. Men la oss prøve vår nye bue. Ah, dude. Det er jo kjempe nice, vi kan skyte tre piler om gangen. Det kommer sikkert veldig nytt til å regne med. Ok, da kaller vi på Irene igjen, og så går vi bort... Oi, klikket jeg feil her. Og så går vi bort til Sanctuary. For jeg vet sånn cirka hvor jeg vil gå for å komme meg til Lost Woods. Og Irene har skikkelig blitt lei av meg, for hun gidder ikke hente meg lenger. Ok, folkens, jeg ser dere tilbake i Lost Woods. Og her er vi! Jeg vet ikke om jeg er på riktig side, men vi er i Lost Woods. Så vi får se om vi finner veien. Et sted her inne skal tydeligvis mestersverdet være. Så vi får bare løpe rundt. Jeg har dessverre ikke plass til den bien, så jeg måtte drepe den. Men jeg må prøve å gjøre det en gang også, og se hva jeg får for å fange bier og gi de til han biemannen. Lost Woods denne veien, hold deg ute! Eller hold deg vekk, jeg hører en Maya Mai. Åh, jeg fant den! Yay! Da har vi Maya Mai til, og da vet jeg at for hver tiende Maya Mai, så kan vi oppgradere våpen. Ah. Jeg har på følelsen at jeg er på riktig vei nå. Musikken endret seg. Åh nei. Hva er dette? Hihihi! Velkommen til Lost Woods! Disse skogene vil lure deg til å gå tilbake den veien du kom. Men alt håp er ikke ute. Hvis du kan følge meg, så kan du gå litt dypere inn i skogen. Følg med nøye. Ok. Jeg skal følge med. Ok, jeg så hvor han gikk. Han gikk til venstre. Tror jeg. Ganske sikker på at han gjorde det. Jeg tror det. Han gjorde det, ikke sant? Vi sier det. Er det flere veier å gå her, eller er det kun én vei? Jeg må utforske litt. Jeg tror det er bare én vei å gå. Og det er ganske nice, for da kan jeg ikke gå feil i hvert fall. Jeg gikk tydeligvis riktig, for her er det igjen. Åh, bra jobbet. Det var gøy, men nå skal vi mislede deg. Nå vil to av oss hoppe rundt. Så ikke følg oss to. Åh, det blir vanskelig. Hihihi, tror du klarer det? Åh, jeg får følge med. Ok. Åh, det blir vanskelig. Ok, jeg så hvor jeg skal gå. Jeg skal gå rett frem. Fordi de gikk i hver sin opp og ned. Dette her er jo ikke så vanskelig, egentlig. Jeg er litt flink på sånne ting, sier jeg nå. Så kommer jeg sikkert til å feile her. Åh, veldig bra jobbet. Vel, denne gangen skal vi virkelig lure deg. Nå skal tre av oss hoppe rundt. Ikke følge oss. Hehehe. Tror du kommer til å klare det? Skal jeg prøve? Jeg tror jeg skal gå tilbake igjen. Aha! Jeg tror det var riktig. Jeg har ikke vært her enda, så jeg regner med jeg er på rett spor. Dude, folkens, vi kom oss faktisk frem. Se på alle dyrene. Og ambiansen som er skikkelig sånn stille og fredelig. Og her har vi selveste mestersverdet. La oss dra det ut av steden!
Du fikk mestersverdet, et blad for en ekte helt. Den skyter en beam når du har fullt med håpet. Åh, kult. Det var egentlig veldig lett å få den ut av steinen. Det så ikke ut som man prøvde å dra den en gang, og så bare kom den rett ut. Det tyder på at vi en ekte helt, da. Hør meg, Link. Sverdet du holder i hendene dine den ene og eneste mestersverdet. Nå som du har det bladet, så kan du bryte barrieren på slottet. Så kjapp deg, vi har ikke mye tid igjen. Gå til Hyrule Castle. Dude, nice. Da har vi mestersverdet. Og vi kan skyte beams. Se her da. Det helt fantastisk. Og dette sverdet sikkert mye sterkere også enn det jeg startet med. Fantastisk. Nå må vi komme oss til Hyrule Castle. La oss gå denne veien. Og se om vi klarer å komme oss ut av Lost Woods. Komme oss mot Hyrule Castle. Vi har hamre. Jeg hører Mayamai. Jeg fant Mayamai og en bie. Bien er ikke så veldig fornøyd med. Vekk med deg. Jeg kommer ikke den veien her. Kan jeg fly? Jeg vil gjerne fly. Jeg sitter fast, jeg har ikke lyst til å gå hele veien tilbake. La oss dra til huset mitt, for jeg bor egentlig ganske nærme Hyrule Castle. Så da flyr vi dit. La oss kjappe oss mot slottet. Vi har mestersverdet, ingenting kan stoppe oss nå. Med mestersverdet i hånd kan ingenting stoppe oss. Jeg kommer, prinsesse Zelda og Impa for så vidt. Sahasrara, du her fortsatt? Haha! Ingen tvil om det. Dette bladet som beseirer ondskap. Du har funnet mestersverdet. Bra jobbet, Link. Nå det ingen tid å miste. Få vekk denne forferdelige barrieren. Haha, bare ikke si noe mer, Sahasrara. Dude, det var skikkelig satisfying. Sahasrara, vi klarte det. Oi, det der var helt fantastisk. Så lett den kutter gjennom sånn mørk magi. Kom nå, action! Du må finne prinsesse Zelda med en gang. Men det virker fint å save for dette. Og, ja vel, Sahasrara. Ja vel, greit. Vi kan save. Lagring komplett. Så fort du kan, redd prinsessen Link. Ok, folkens, jeg tror jeg skal avslutte episoden her. Og i neste episode skal vi prøve å redde prinsesse Zelda. Så takk for at du så på, og husk å legge inn en like på videoen hvis dere likte den, og abonner hvis dere ikke allerede er det, så ser dere neste gang. Ha det bra!